Det er ingen tvil om at vi kommer til å stå for en interessant debatt om forsvarspolitikken fremover. 19. april så kunne NRK melde at forsvarssjefen har fått råd om å kutte i en rekke ulike baser i Nord-Norge. Ifølge NRK så foreslås kystvaktbasen på Sortland nedlagt. Det samme gjelder kystjegerkommandoens base i Harstad. Bardufoss og Andøy flystasjon foreslås nedlagt, og den militære flyskoleseksjonen på Bardufoss. Når et slikt gjennomføring av noe sånt ville jo ha ført til en rabrekking av en del av forsvaret i nord. Og Høyres egen ordfører i Sortland har lite sans for forslagene og forteller at hun har en klar forventning om at regjeringen ikke kutter forsvaret i nord, men heller øker satsingen. Hvordan vurderer statsråden de anbefalingene som forsvaret åpenbart har fått om å legge ned mange av de militære basene i Nord-Norge? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, jeg kan ikke gå inn i hvilke råd forsvarssjefen har fått fra de han har bedt om råd. Og forsvarssjefen er også veldig klar på at det er ingenting som er besluttet, og han mottar nå en rekke råd og innspill fra veldig mange ulike aktører, som han skal gjøre i den prosessen man nå er, og så leverer han da sitt råd etter at han har trukket sammen sine konklusjoner til meg i oktober. Så det er også viktig å undersøke at det hverken er fattet noen beslutninger, eller at det er noe grunnlag for å si noe om hva forsvarssjefen per nå kommer til å anbefale. Når det er sagt, så har jeg hele veien vært veldig åpen på at den omstillingen vi nå står foran av forsvaret kommer til å kreve tøffe valg og vanskelige beslutninger. Og vi er også nødt til å vurdere hva som gir den beste operative effekten og evnen. Og det kommer til å bli mange diskusjoner, det skal det også være i disse prosessene. Men vi har valgt å prioritere en styrking av det militære nærværet i nord, blant annet ved at fregattene nå har hatt 42 seilingsdøgn i januar til mars i år, mot 14 i januar til mars i fjor.